Jostein Ekeland, første økt med Strømsgodset gjennomført. Litt testing, litt fotball. Hvordan var det? Det er deilig å komme i gang igjen. Jeg har ventet lenge på dette nå, så tungt i dag, men gleder meg til fortsettelsen. I første heatet på den Jojo IR2 Beep-testen, kjært barn har mange navn, så var det du som sto igjen lengst med et par runder også foran neste mann? Ja, det er greit det. Viser at jeg har gjort jobben i jula, så alltid godt å få en god start. Hørte du sa til Drammens Tidende at det gikk greit? Ja, altså, jeg ligger der jeg pleier å ligge, sånn normalt sett på de testene der. Så jeg er greit fornøyd. Det er alltid rom for å forbedre seg, vet du. Og så litt fotball på slutten her med litt firkant og en øvelse og possession. Hvordan var det å komme i gang og få spille litt med de nye lagkamerater? Jo, veldig deilig. Det er godt å få kjenne litt på ball også, og ikke bare teste. Så nå er vi i gang, og så gleder jeg meg til å fortsette dette her. Du har vel vært i Drammen noen dager nå, siden du kom etter juleferien. Hvordan har det vært å komme hit? Jo, Drammen er en veldig fin by. Jeg har fått sett litt i dagene jeg har vært her, og mens jeg har bodd på hotellet her nede. Så i dag flyttet jeg inn i en leilighet på Åskollen, så jeg gleder meg til å få komme meg skikkelig til rette. Det blir fint der. Terje har pratet varmt om den leiligheten. Ja, den er fin. Den er barnevennlig og et fint nabolag, så jeg gleder meg til å flytte inn. Og så har du fått draktnummeret ditt på tøyet her, ble nummer 11. Ja, det, av de gjenstående så synes jeg at det var det beste for meg som er en offensiv spiller, så synes jeg 11 passer fint. Godt å ha deg på plass, Jostein, så gleder vi oss til oppskjøringen videre. Tusen takk.